Nå får du høre godt dette! Makan! Endelig så skal jeg heller høre den, hvordan det gikk til. Akkurat en kveld, med den safte bakken ble i dansen feil. På den store plass som heter Nordfjord Reit. Konge gjorde bunkestring, konge slå og bytte ting. Resten svevet også fritt omkring. Man kan sige hva man vil, kun ett er visst. Første danser det var Reit og Rosenkvist. Og han på han 40 og han 40 det er tått. Som ingen annen dansemester her kan bli det sånn. Derfor så råder vi alle og en vær. At ikke vi må komme dem i dansen for der. Rosenkvisten svevet om så glad og sær. Det vil de skjel fra en karusell. Og en vær som så de hungrig friske ut av. Måtte tenke vi seg selv en dans her av. Først han svevet høyt og på, så han litt til siden på. Så man damen sved i luften så. Når hun så kom ned igjen med liv og lyst. Brukket hun seg riktig inn i helgrøns lyst. Han og han 40 og han 80 det er godt. Så ingen av han danser hester her til å bli det sånn. Derfor kan damene aldri si nei. Rosenkvisten napper dem og legger i vei. Den som ikke frydet seg var tro det oss. Om det blir oss og hans lille frås. Skriver han i Nordfjord i det største blad. Og vår ledes Rosenkvisten tar seg glad. Som et lyn som dette ned og forsøret plassen sved. Rosenkvisten han er riktig vred. Svore henne som han visst i dansen traf. Nei, han ville før en oss har fått sin straff. Han og han 40 og han 80 det er folk. Så mungen av han danser mester her på Rydesort. Dette var også vil ikke redde oss. Der han nu sitter under lukke og lås. Det vi gjør neste år, men nå må vi ha enda mer lekkert til ungene, hæ? Ja! Nå skal vi gjøre noe rekrutterne har trengt på. Vi skal trekke tau! Ja! Som vanlig, så har vi ett lag med Sunnmøringer! Fy! Her kommer de igjen. Og vi har et lag med Nordfjordinga. Da viser sjanten her med tau opp. Kjul! Skal du gå i vasen i tau opp? Ja, du er at jeg sier på tevlig ymlebrett, Jule! Av med brettene, sa jeg! Her bort på Sunnmøre side har jo buksene satt det rimelig lett før, ja! Ja? Er vi jo klare her borte? Vi mangler en mann, hvem er det en Mikkel Bøst? Mangler en mann? Hva er det skulle jeg? Nytt orden. Morgen! Innfinn deg her med en gang! Makan! Finn plassen din i rekka, det er fort her sent! Ja, reglene enkle. Den første som krysser dine linja, men som ikke som en tåball, har tapt. Nordfjordingene klare? Ja! Sunnmøringene klare? Ja! En. To.
To og en halv. Da! Hvem som var høyt på regnet? Hvem som høyt sikkert? Er det deg? Er det høyt alle? Hvem er det da? Hvem er det da? Den trette! Ja! Hva sitter det her? Hør etter! Hør etter! Dette er politisk skandale! En forbrytet handling! Den ansvarlige må og skal stilles for krigsrett! Har du sett på deg selv? Du ser noe som blir rimelig knapp og køy allereie. Jeg tror vi dette flagget henger der, Henge. Det henger fint der. Hurra for 17. mai! Hurra! Det blir kjøsnesbutikk i Havel til Grønnfors.